Titti, nå skal en Balder bade. Oppi vasken. I en kjel. Er du så flink? Ja, vi vasker bare litt bak. Ja. Bare vasker litt bak, vi. Ja. Sånn. Og så må vi skjølge. Ja. Sånn. Da skal vi tørke. Da skal vi tørke litt. Ja. Skal vi se. Ja, nå skal vi tørke oss.